Vi sa flere ganger i går at det to intervensjoner i denne satsingen. Og den første intervensjonen, den snakket jo Anders Grimsmo godt om ved å vise dere helhetlig pasientforløpet hjemme. Det en intervensjon i god pasientforløp. Den andre intervensjonen, den kommer nå. Det det vi kaller retningsendringen i helsetjenesten, og rettet opp til, knyttet opp til hva viktig for deg, spørsmålet. Så jeg skal ta dere litt gjennom en presentasjon nå, som ser på hvorfor det nødvendig med en retningsendring. Det blir veldig kort, for det ble godt dokumentert i går. Og så litt kan vi måle retningsendring. Altså det mulig å faktisk finne ut om det virker? Og hvordan skaper vi den? Og så til slutt litt internasjonal inspirasjon. For det kan være godt å se litt hvordan andre arbeider med de tingene som viktige for oss. Dette bildet tror jeg ikke Anders Grimsmo viste i går. Og gjorde han det, så kan jeg likevel vise det igjen, for det et godt bilde. Når jeg var guttunge, så var det sånn at gjennomsnittlig levealder var 70 og 71 år for kvinner. 70 for menn, 71 for kvinner. Så egentlig var det litt sånn at når folk var ferdige å jobbe, da var de ikke bare ferdige med arbeidslivet, men de var nesten ferdige med livet. Jeg vet ikke om dere som i min generasjon kjenner igjen det. Altså det var lite igjen når jobblivet var over. Det jo helt forandret. Vi har nå gjennomsnittlig levealder i Norge på nesten 81 for menn, og jeg tror det jeg tror faktisk det 84 for kvinner. Det noen som sier imot? Det har i hvert fall blitt veldig, veldig mye høyere. Jeg fant noen tall til en presentasjon jeg skulle holde fra SSB i 2017, som var 81 og 84, så jeg håper at ikke det bløff. Men poenget uansett, vi lever lenger, og blir det år til livet, eller blir det liv til årene? Smak litt på forskjellen. Hvis vi tenker oss at vi har helse på y-aksen og leveår på x-aksen, så det klart, når vi strekker ut leveåra med 15 år snart, så det ganske vesentlig hva innholdet i det livet og vi vet jo fra å se rundt oss i dag, at når folk går ut i pensjon, så de langt fra ferdig med livet. Det masse igjen. Men vi har også fått et samfunnsbilde med en god del livsstilssykdommer, som gjør at mange lever lenge med kroniske sykdommer. Og hvordan man lever lenge med de kroniske sykdommene, det jo ikke uvesentlig. Så tanken med dette bildet, det egentlig å minne oss om at vi må arbeide for å bøye denne helsebuen. Og det begynner vi med på mange måter. Det som Anders Grimsmo sier jo at det har aller størst effekt når vi begynner med de små. Altså når vi ser på hvordan livet på en måte leves, de første leveårene, så har det en veldig stor påvirkning på hvordan det blir senere i livet. Så tidlig oppmerksomhet på god helse, det vil følge oss, men det aldri for sent. Og det alltid mulig å gjøre helsetilstanden bedre. Og så synes jeg Bent Høie har gjort mye bra i sin tid som helseminister, og en ting som han også snakket mye om, det var at det handler ikke om å bli kvitt alle sykdommene, men å kunne leve godt med sykdommene. Og hvis vi tenker, når det dere i kommunen får kontakt med disse potensielle brukerne? Altså når får dere kontakt med befolkningen, så forskjellen på den første og den andre buen jo radikal. Og hvis vi tenker det i økonomi, så det liksom å klare det eller ikke klare det antageligvis. Så betydningen av å satse på denne intervensjonen, med det helsefremmende fokuset og oppmerksomheten på mestring og funksjon. Og jeg tenker dere så et bilde av Anders Grimsmo i går, og han viste trappa opp, omsorgstrappa av tjenester. Når jeg ble utdannet som sykepleier,
så jeg ganske sikker på at utdanningen min, og i og for seg treningen min som sykepleier også, i veldig stor grad handlet om å hjelpe folk oppover den trappa. Og tanken var at når funksjonstap kom, så skulle vi kompensere for funksjonstap med tiltak som opprettholdt livskvalitet. Dere med på det bildet? Altså tanken var at vi skulle sette inn tiltak som opprettholdt kvaliteten i livet, med fokus på at vi går inn og kompenserer i stedet for å arbeide med mestring, sånn som veldig mange av dere gjør nå. Og jeg tenker at det en veldig stor utfordring å klare å jobbe med den trappa, og tenke at hver enkelt beboer, bruker som vi har, må vi betrakte med utgangspunkt i om vi kan bedre funksjon og mestring. Og når folk kommer inn i tjenesten, så har vi det aller beste utgangspunktet. For jeg sikker på at dere kjenner igjen det, at når folk har vært en stund i tjenesten, og vi kanskje har liksom lagt på flere og flere timer i hjemmetjenesten, da det vanskelig å snu. Altså den prosessen hvor vi går inn og kompenserer, hvor vi går inn og setter inn kompenserende tiltak, det veldig vanskelig å forklare at vi plutselig skal forandre igjen. Men hvis vi fra første stund sier at vår retning, det det som viktig for deg, å gi deg støtte til å mestre og ha god funksjon i forhold til det som viktig for deg. Dere med? Og dette, det som på en måte jeg tenker det ultimate, det når dette samfunnsoppdraget deles av sykehus og kommune. Når vi hver gang det en akutt situasjon har en overgang mellom sykehus og kommune som handler om hvordan får vi dette best mulig til. Altså hvordan får vi best mulig til å opprettholde funksjon og mestring. Og dere som jobber i rehabilitering, det faget deres. Men det går an å tenke at for hver utskrivning så skal overgangen handle om dette. Hvordan sikrer vi mer funksjon, bedre funksjon og mer mestring? Så vi må arbeide for å bøye helsebuen. Og så det mye som tyder på, fordi som vi allerede har sagt, det spreke pensjonister i dag. Men det også en veldig stor gruppe som strever med livsstilssykdommene. Every system is perfectly designed to give exactly the results it gives. Det Paul Batalden, en av nestorene i kvalitetsforbedring i verden. Utrolig flott mann. Kommer fra Batalden-øyene utenfor Florø. Og dette sitatet det verdt å merke seg, fordi det ikke tilfeldig at vi har de resultatene vi har. Og skal vi få andre resultat, så må vi gjøre noe med systemet. Og det egentlig litt det vi snakker om med retningsendringen. Så minner jeg bare om denne også i forhold til dette temaet. Ikke glem at det var en pandemi. Vi blir minnet om det stadig vekk, som jeg sa i går, men tenk igjennom hva det vi har lært som kan føre til vekst. Det kan være elementer der sånn, som faktisk noe av det som kan gi oss en bedring i forhold til ting som viktig for dere. Dette bildet jeg glad i. Dette 8760 dotter. Det står Sara Riggare nederst. Hvis noen av dere har hørt Sara Riggare, så vet dere hvorfor jeg glad i dette bildet. Sara Riggare en svensk samfunnsdebattant, og særlig på helsepolitisk arena. Hun reiser verden rundt og holder foredrag. Søk på YouTube, Sara Riggare. Og min personlige favoritt en litt eldre variant fra Stanford University i USA, som jeg synes virkelig helt spot on. Men dette altså Sara Riggare sitt bilde, og alle de 8760 dottene de har en farve, med unntak av den ene oransje. Skal vel la det henge litt, hva kan det være? Når dere ser en video med henne, så ser dere umiddelbart at hun har Parkinson, og dere ser at hun hardt rammet. Altså hun har Parkinson på et høyt nivå. Og den
ene dotten har sånn, som annerledes farget, det den ene timen i året som Sara Riggare har kontakt med helsevesenet. En time. 8759 timer i året har hun ikke kontakt med helsevesenet. Tenk parallellen nå til brukerne deres. Det ganske mange av de brukerne som dere har, som har mye kontakt med helsevesenet, men det også veldig mye tid de ikke har. Det meste av livet ikke med oss. Selv sykehjemsbeboere har det sånn. Fordi livet inne på enerommet, det tar mer timer enn livet i det sosiale ute. Poenget til Sara Riggare med dette bildet, det å fortelle helsevesenet at det dere gjør for meg den ene timen, skal virke på de 8759 andre timene. Hun har delt timene i to, og hun møter eksperter, for hun kan ekstremt mye om Parkinson, mer antageligvis enn de fleste doktorer og andre. Så hun opptatt av å få ny kunnskap, hun opptatt av å få impulser for hvordan hun kan justere hverdagen sin for å ha best mulig helse. Hun kommer til å fortsette å ha Parkinson, men har likevel best mulig helse, best mulig funksjon og best mulig mestring. Jeg tror vi har godt av å tenke gjennom tjenestene vi yter. Treffer de den tiden vi ikke til stede? Sykehuset, den behandlingen dere gir, hvilken effekt har den når pasienten hjemme? Jeg synes det et nydelig bilde, fordi det snur ting litt på hodet, fordi vi tenker at vi handler mens vi ser, mens vi skal egentlig handle for den tiden vi ikke ser. I 2012 så skrev Barry og Edgman Leviton en artikkel i New England Medical Journal om samvalg. Og det var en artikkel som på mange måter har forandret mye i helsetjenesten. De skrev om samvalg, og de skrev om utfordringene og fjerne barrierer for å øke samvalg. Og en av de største utfordringene blir her å spørre på en god måte, hva viktig for deg? Allerede da sa de at det ikke bare å spørre, men man må spørre på en god måte. Hva viktig for deg er ikke fem ord i riktig rekkefølge. Det egentlig et symbol på en relasjon. Altså, hvordan kontakt har vi med brukerne våre? På hvilken måte klarer vi å lage et fundament for å snakke med brukere som kommer inn i helsetjenesten for første gang, i hjemmetjenesten for første gang? Hvordan klarer vi å lage det fundamentet som gjør at de også, og pårørende, opptatt av helse, mestring og funksjon? Og hvordan kan vi snakke med pasientene ved utskrivning fra sykehuset på en sånn måte at det å tenke på mestring og funksjon i forhold til det som viktig, blir naturlig? Utskrivningssamtalen jo et nøkkelbegrep i den sammenhengen, og et nøkkeltiltak som en av de fire tiltakene som Trygg utskrivning fra pasientsikkerhetsprogrammet legger vekt på. Så det vi fikk til i satsingen vår i et møte med en dame fra England som heter Sarah Fraser, som vi har brukt som sånn critical friend i dette arbeidet for å utfordre oss på hvordan vi arbeider. Et tidlig møte med henne, så tegnet hun på en flip over denne buen. Og hun beskrev det vi holdt på med som et paradigmeskift i helsetjenesten. Og hun har egentlig pensjonert seg, men hun har sagt at dette arbeidet vil hun følge. Dette arbeidet vil hun være med på å utvikle, og det vi selvfølgelig veldig glad for. Men dette bildet ga oss veldig mye, fordi dagens pasientforløp nok i veldig stor grad preget av hva i veien med deg spørsmålet. Det høres veldig mye bedre ut på engelsk. I den artikkelen til Susan Edgman, Leviton og Barry, så det da «It's all about moving from what's the matter» to what matters to you. It's all about moving from what's matter to what matters to you. Så
Men hva i veien med deg spørsmålene? Det alle de korte, små, lukka spørsmålene som vi stiller for å finne en diagnose eller for å kartlegge et funksjonstap. Har du vondt? Ja, nei. Alle de korte tingene som gir oss lite informasjon, men som gir oss noe presist i forhold til det vi på en måte leter etter, nemlig diagnosen eller funksjonstapet. Så hva i veien med deg spørsmålet ikke feil, men det gir det det gir, og ikke noe mer. Og hvis vi tenker at vi skal endre mulighetene for pasienter til helse, mestring og funksjon, mer av det, så må vi stille andre typer spørsmål. Dere med? Så hva viktig for deg spørsmålet? Det gir en inngang til noe helt annet. For det lager en samtale om det som virkelig betyr noe i pasientens liv. Og det vi bare fikk fra Sara med dette bildet, det at det bra å lage strukturer og prosesser. Og hva det? Jo, det hvordan rammeverket, organisasjonen, god pasientforløp ser ut. Og prosesser, ja, det kanskje sjekklisten, ikke sant? Det veldig bra å endre det, men vi skal være oppmerksom på at vi i berøring med holdninger og verdier som også må endres. For jeg ganske sikker på at som sykepleier jeg opplært, trent til å stille hva i veien med deg spørsmål. Jeg ganske sikker på at min utdanning og min trening har handlet om det. Og det som litt deprimerende at når jeg nå underviser for masterstudenter, unge sykepleiere på Oslo Met, om kvalitetsforbedring, så spør jeg de, har dere lært hva i veien med deg spørsmål, eller hva viktig for deg spørsmål? Og fortsatt så sier de at vi i det perspektivet. Og det jo ikke sånn at det feil å spørre hva i veien med deg, fordi vi må stille de spørsmålene. Men det triste at vi lærer alt for lite om det andre. Det jo noen hedelige unntak. Og de ergoterapeutene, gratulerer med gårsdagen. Dere utrolig viktig for helsetjenesten. Utrolig viktig. Det har dere vært lenge. Jeg personlig venn med Nils-Erik Næss, og jeg har bare så mange ganger sagt at han har gjort et utrolig flott stykke arbeid i helsetjenesten i Norge, og virkelig vært en pådriver for disse endringsprosessene. Og så får vi andre prøve å lære, og også bli gode på den tilnærmingen. Og så det sånn, når vi stiller dette hva viktig for deg spørsmålet, så får vi svar. Og veldig mange har sagt at de strever med å spørre, fordi de synes det så vanskelig. De kan jo få all verdens og krav og forventninger, og vi åpner opp en sluse som ikke vi kan stoppe. Jeg kan med en gang berolige dere, det kommer ingen tsunami. Jeg tror folk får med seg at det travelt i helsetjenesten, så det ikke liksom sånn at det kommer til å bli masse krav fordi vi begynner å ha oppmerksomhet på det. Det tror jeg dere kjenner fra den hverdagen dere står i også, at dette spørsmålet kanskje først og fremst litt vanskelig å kommunisere. Det ikke det at det raser på med krav. Men det hender jo at svaret handler om viktige ting for å få livet til å inneholde god helse. Og dette bildet nydelig. Det fra Vestfold. Det fra sykehuset i Tønsberg. Og det en gruppe med idealister som står i vanlig arbeid som anestesisykepleiere, som anestesilege, ambulansesjåfør. Og de får låne ambulansen til sykehuset i fritida si for å ta med folk ut på ønsketur. Og det kan være ut til verdens ende for å se havet for siste gang. Det kan være forskjellige, en barnedåp til barnebarn. Det kan være en konfirmasjon. Ja, det kan være alt mulig. Og de jobber med sykehusets utstyr. Men de får ikke betalt, og dette deres frivillighetsarbeid. Dette deres ønske om å bidra med noe i samfunnet, og det gjør de virkelig. Så finnes det noe som heter ønsketransporten, og jeg tror kanskje noen av dere har sett dette bildet på TV 2. Det var på nyhetene, ALS-pasienten som skulle opp på prekestolen. Et kjempelag som ble engasjert
fordi det var hans store drøm. Han hadde vært en turmann i all sin tid, og så endelig fikk han være alene på prekestolen og se utover. Det var en dårlig dag å komme opp på, men det er jo fantastisk. Og dette igjen er ikke helsetjenesten, men det er allikevel rigget av folk som jobber i helsevesenet og kan gjøre dette på en forsvarlig måte. Men det er ikke samfunnets midler som går med. Det er det vi ønsker at samfunnet vårt skal inneholde av frivillighet. Og det er mange muligheter. Dette er en som ville se Solastrand for siste gang. Helt på slutten av livet. Og dette er en kreftpasient, ung jente, som ville se ta avsked med hesten sin. Og dette er en gammel dame som ville tilbake til, jeg tror det er Øystesøy i Hardanger, for å se sitt fødested for siste gang. Og det er mange sånne nydelige historier fra ønsketransporten. Dere finner mer om det på nettet hvis dere går inn på ønsketransporten.no, og noen av dere er kanskje på Facebook-gruppa. Vi har også en Facebook-gruppe, Kristin. God pasientforløp. Så jeg må gjerne knytte dere opp hvis dere har lyst til det. Men poenget mitt med å ta fram disse bildene er egentlig å synliggjøre at når det kommer et sånt svar, så er det jo ikke sånn at det er helsepersonell som kan ta seg av det. Jeg husker i begynnelsen så viste vi et bilde av en hest inne på et sykerom i 2014. Og det var fra et svensk rideblad av alle ting, men det var altså da en svensk politimann som hadde vært ridende politi, og som fikk besøk av hesten sin den dagen han døde. Også en utrolig nydelig historie. Det triste var bare at man måtte lese om det i et rideblad, og ikke i et sykepleierblad eller et legetidsskrift. Så det vi har gjort for at det ikke skal bare være en oppmerksomhet på sånne ting, det er å oversette med hjelp av Ingvild Kjeken, professor Ingvild Kjeken på Diakonhjemmet Oslo Met, og validere et skjema som heter Patient Specific Functioning Scale, og dere har fått det levert ut på bordene, og det ser sånn ut. Og det vi snublet så fælt i disse PSFS-bokstavene, at vi måtte til slutt si, kan vi ikke bare kalle det hva er viktig for deg-skjema? Og det gjorde vi. Jeg tror det er litt lettere å få andre til å huske også. Men hva er viktig for deg-skjema er egentlig individuell plan. For de pasientene som vil profitere på å ha en individuell plan. Det er en mulighet for å planlegge tjenester sammen med brukerne. Man begynner med å stille spørsmålet, hva er viktig for deg? Og da kan det være lurt å bruke et hjelpeverktøy, og verdens helseorganisasjoner, de har løftet fram noen viktige livsområder, og de livsområdene ser dere her. Og det er for å få litt hjelp til å gi retning på spørsmålet. Når man er på sykehuset, så vil det naturlig være, hva er viktig for deg når du nå skal hjem? Ikke sant? Da har man laget kontekst og retning for hva er viktig for deg spørsmålet. Og til dere som jobber i hjemmetjenesten, når du nå har kommet hjem, hva er viktig for deg nå? Så det å liksom klare å bri spørsmålet, men egentlig så blir det best når det blir en relasjon mellom pasient og den helsepersonelle som har samtalen, som preges av tillit og trygghet. Det er egentlig det samme som vi bygger når vi bygger helsekompetanse, som også forutsetter tillit og trygghet. Dette er Berit. Hun har en infeksiøs kolsforverring, og det gjør at hun må inn på sykehuset på Sørlandet. Og når hun da har vært på sykehuset en stund, så er tiden klar for å komme hjem til kommunen, og da er hun for dårlig til å komme fysisk hjem, så hun må innom et korttidsopphold på Lindesnes korttidsavdeling. Første dag på det korttidsoppholdet så blir hun spurt, Berit, hva er viktig for deg? Hva er viktig for deg nå i din livssituasjon? Og det første hun sier, det er at hun vil hjem. Og det tror jeg dere er vant til å høre. Men det neste er veldig viktig. Hun må bli sterkere i høyre fot. Hun har amputert venstre, så da er det naturlig at det er helt sentralt.
og hun må bli kvitt den oksygenproppen hun har i nesa, for det fungerer ikke i leiligheten hennes. Så hun må liksom klare det. Og så ser dere at det vi da spør om i neste omgang, det er hvor godt fungerer du i forhold til det som er viktig for deg. Dette er ikke forskning, dette er ikke vitenskapelig måling, men det er hennes sanseopplevelse av mestring. Det er hennes opplevelse av mestring i sin livssituasjon. Og det hun da gjør, det er å si at jeg er fra 0 til 10, så er det 5 i forhold til å komme meg hjem, og det er 3 i forhold til å bli sterkere i høyre fot, og det er 5 i forhold til å bli kvitt oksygenproppen i nesa. Og det første og det tredje henger jo helt sammen. Det er de to tingene som egentlig styrer aller mest for henne. Og så har de fått nå 3 mål. 3 klare mål. Smarte mål. Og så spør de hvilke tiltak kan vi da sette i gang for at du skal ha forbedring på dette. Og dette henger sammen med gårsdagen. Dette henger sammen med, hvis dere husker, besøk innen 3 dager og besøk, evalueringsbesøk etter 5 uker. Husker dere det på svømmebaneskjema? Og dette er så viktig. At vi klarer å ikke bare legge planer, men å evaluere om de tingene vi setter i gang gjør en forskjell. Har vi faktisk fått en forbedring, eller er dette omtrent som det var, eller må vi bare legge på mer timer? Så tiltakene har Berit vært med på å liksom, godkjenne da, og si ja, det tror jeg på, det kan bli bedre. Hvis vi gjør dette. Og da, etter endt korttidsopphold, så har de en ny samtale, og da ser dere at Berit er helt klar for å komme hjem. Men det er en viktig beskjed til hjemmetjenesten her, som skal ta over oppfølgingen, og det er at hun fremdeles har et godt stykke igjen på styrke i det høyre benet. Og det må man ha oppmerksomhet på når hun da er hjemme. Det flotte, det er at Berit på denne korttidsavdelingen på Lindesnes, sykehjem, ikke er alene om å få spørsmålet hva er viktig for deg, og bli møtt og fulgt opp på denne måten. Og det viktige er, det starter første dag. Rammen og retningen for korttidsoppholdet, og det er mange kommuner som har begynt å jobbe på denne måten, og det de ser, det er at det som har vært et stort problem, nemlig at korttidsplassene liksom bunkres med de som trenger fast plass, og låser muligheten for å jobbe på denne måten, det gradvis løses opp. Men det forutsetter stram og tydelig prioritering, og det må følges opp på denne måten. Så premisset er klart fra starten av når man kommer inn på oppholdet, at du skal hjem igjen. Det er en utrolig flott utvikling, og det er mange kommuner som har vist oss tall, hvor de har hatt lite turnover på disse plassene, og så har de begynt å jobbe annerledes, og så har de sett at det gradvis også endrer seg da til å bli åpent og fleksibelt, og at det er en slags bevegelse i systemet som er helt nødvendig. 2014 så lagde jo vi vår første Hva er viktig for deg i dag, og jeg er sikker på at mange av dere som er her, har vært med på å arrangere Hva er viktig for deg i dag. Vi er veldig stolt av det. Vi synes at det var et godt grep for å få oppmerksomhet på dette spørsmålet. Og målet er selvfølgelig 365 Hva er viktig for deg i dager i året. Akkurat som bildet til Sarah Fraser. Nei, til Sara Rigare, mener jeg. Dette er fra Svolvær, hvor er Ragnhild, som sitter og snakker med befolkningen i Vågan kommune om hva er viktig for deg. Og det likte jeg veldig godt, det bildet, fordi jeg tror vi må flytte denne samtalen ut i samfunnet. Det må ikke være ene og alene ansvaret til sykepleiere og hjelpepleiere i hjemmetjenesten, eller de som sitter og har utskrivningssamtale på sykehuset, og løfte fram dette perspektivet. Det er kjempeviktig. At dette blir en oppmerksomhet i samfunnet, at det er den retningen vi må ha for hvordan helsetjenesten skal fungere. Innenfor psykisk helse, og vi
jobber jo også med det i god pasientforløp. Vi ble utfordret av departementet på å ikke tenke bare eldre og kronisk syke, men også tenke rus og psykisk helse. Og jeg tror ikke det så veldig mange av dere som sitter her som jobber direkte med det, men jeg vil tro at dere som jobber i små kommuner, dere skiller ikke så mye. Dere har antageligvis også flere typer pasienter. Så i recovery-arbeid så det å støtte personlig recovery, altså forbedring hos den enkelte, det å fremme og styrke personens egne ønsker, behov og livsmål, valgmuligheter og fleksibilitet i tjenestetilbudet. Det viktig innenfor dette tjenestefeltet. Og fokus på gode, støttende samarbeidsrelasjoner, det handler om relasjonelle ferdigheter i møte med personer med rus og psykisk lidelse, og positive holdninger og utgangspunkt i at brukeren ekspert i eget liv. Og det tenker jeg det siste, det det viktig å huske. Jamfør den sykepleieren som jeg begynte med å snakke om i går, som visste hva hun skulle gjøre på et hjemmebesøk på første gang hos en bruker, uten å ha møtt brukeren før. Dette fra en vitenskapelig artikkel som dere kan gå inn og lese hvis dere ønsker mer om det. To, faktisk. Så nå utfordrer jeg dere på å tenke to og to, og jeg sier i to minutter, hva det vi allerede gjør som ivaretar hva viktig for deg hos oss, og som vi stolte av. For jeg helt sikker på at når jeg snakker om dette her, så gjenkjenner dere ting som dere allerede gjør. Så snakk om det. Hva det som vi gjør som vi kjenner virkelig en stolthet i forhold til som allerede her? Ta med dere de tankene dere har nå inn i gruppearbeidet. Dere skal på øyeblikket få gå i gruppearbeid. Jeg tenkte jeg skulle vise bare noen bilder til. Dette kanskje ikke så relevant hos dere, for jeg tror det har vært lite kommunesammenslåing på Helgeland. Men i resten av landet så har det vært en kjempestor utfordring. Og jeg husker at når det begynte med kommunesammenslåing, så var det en bekymring hos oss i læringsnettverkene at det ville ta veldig mye tid og oppmerksomhet. Det løste seg egentlig på en god måte ved at Audnedal og Lyngdal, som var det første nettverket på Agder, de valgte å bruke gode pasientforløp rett og slett som et aktivt virkemiddel i kommunesammenslåingen. De kartla kultur og struktur, altså hvordan arbeider vi hos oss, gjennom dette rammeverket og gjennom arbeidet med hva viktig for deg. Og her ser dere altså bygge videre på felles pasientforløp, og det handler om å fornye, forbedre, forenkle og forene. Og de brukte, som dere ser da, PSFS også som et virkemiddel. Og så i Nye Lyngdal så målte de da sånn som de gjorde på Lindesnes for å se hvordan de fulgte opp med hva viktig for deg skjema. Så hva egentlig gangen i dette arbeidet? Det veldig enkelt. Det å spørre. Har vi spurt hva viktig for deg? Og dette går det an å måle på. Det går an å måle med hva viktig for deg skjema. Men det går også an å se på hvor langt har vi kommet i denne retningsendringen. Ved å først spørre, har vi spurt? Og så har vi samarbeidet om å formulere brukerens mål. Og så har vi samarbeidet med brukeren om å utvikle tiltak for å nå målene. Og det siste og det viktige, for det der egentlig bonusen og effekten ligger, har vi spurt igjen for å evaluere om tiltakene har virket. Og som det vi har satt i gang har hjulpet i forhold til det som viktig for brukeren. Og så det jo sånn at vi ikke alene om dette her. Det en stor oppmerksomhet i hele verden på denne retningsendringen. For vi altså sammen om å kjenne demografien utfordre oss. Og i Skottland så har de, som vi har hatt en del samarbeid med, blant annet i forhold til pasientsikkerhet, så har jeg et samarbeid med Sean Maher, som har jobbet med What Matters to You i Skottland. I en Focusing the Conversation on What
really matters and creating personalized anticipatory care plans for people who frequently attend the emergency department and for people with complex long-term conditions at high risk of admission to hospital. De så på en gruppe pasienter som var storforbrukere av sykehuset og akutt mottaks emergency room. Og det de fant ut ved å tilby denne pasientgruppa en god samtale om hva som virkelig var viktig i livet deres. Man kan bare tenke seg at de i veldig mange innleggelser har følt at de har ikke fått snakke om det som egentlig er viktig. Og så kommer de tilbake. Fordi vi prøver å gjøre noe annet enn det som faktisk er viktig for dem. Og det som står her, det er shocking news. 33% reduksjon i altså liggedøgn. 35% reduksjon i besøk i emergency department. Og en innsparing på 2,4 millioner produktive pund for denne pasientgruppa. Det var ikke en veldig stor pasientgruppe, men det var en strukturert tilnærming med virkelig kvalifisert god samtale på pasientens premisser. Nå har du den tiden du trenger, og de fikk snakke ferdig. Og det var ikke dagevis, altså, men det var å virkelig oppleve å bli hørt. Hva er viktig for deg i dagen? Begynte på våre læringsnettverk. Og i 2021 så var det over 50 land i verden som arrangerte hva er viktig for deg i dag. Og det er utrolig inspirerende å se hvordan det vi er med på er noe virkelig stort i forhold til å forandre helsetjenesten og relasjon mellom pasienter og brukere og helsepersonell. Jeg vil avslutte før vi skal se en film med å bare vise dere noe personlig. Hva er viktig for deg? Det, for meg, det gjorde en forskjell når jeg satt i Sandefjord og holdt moren min i hånda i januar i 2018. Og det fantastiske, det var at jeg kunne se sykepleiere komme og gå på Sandefjord Medisinske Senter i januar, ikke i juni, på hva er viktig for deg dagen. Med buttons på uniformen. Og de hadde med seg hva er viktig for deg, både i hendene og i hjertet og i hodet. Og av og til så trenger sykepleierne hjelp, og da er det viktig samarbeid med pårørende. Det er å få tak i, ja, hva er viktig for denne beboeren, denne pasienten nå. Og det hjalp jeg dem med, gjennom å henge dette over senga, og det ga et mulighet for å følge opp dette.